Nei, men så er det dette med den gode opplevelsen. Litt som med Niklas Castro, hvis det er han Horne, han mener er tryggest. Ulrik Mathisen med ballen her, finner Aune Heggebø. Her kan bli 1-0 til Brann med en gang, og det blir det! Aune Heggebø med en lekker scoring. Han gjør som i Haugesund og setter den kaldt i mål. Ja, men det er en flott forspill av Mathisen som finner Heggebø. Da har Mathisen vist seg frem, da har Heggebø vist seg frem. Hvordan må du spalt? Poker Steffen, som kaller navnet på den gambling utestengte fotballtreneren Niklas Castro til Aune Heggebø. Død vinkel nesten. Ja! 2-0 til Brann. Lekestua. Ja, lekestua. Bra gjort av Heggebø, bra gjort av Castro, så ruller han i mål.